Kapittel 15. Herren talte til Moses og Aaron og sa, tal til Israels barn og si til dem, når det kommer utflod fra en manns legeme, er han uren på grunn av utfloden. Så lenge hans utflod varer, er det slik med hans urenhet. Enten hans legeme gir utfloden fra seg, eller holder den tilbake. I begge tilfeller er han uren. Hvert leie som den som har utflod ligger på, skal være urent, og alt det han sitter på skal være urent. Den som rører ved hans leie skal vaske sine klær og bade seg i vann og være urent til om kveld. Og den som setter seg på noe som den som har utflod satt på, han skal vaske sine klær og bade seg i vann og være urent til om kveld. Den som rører ved den sykes legeme, skal vaske sine klær og bade seg i vann og være uren til om kveld. Dersom den som har utflod spytter på en som er ren, da skal den han spytter på vaske sine klær og bade seg i vann og være uren til om kveld. Hver ridesal som den som har utflod rir på, skal være uren. Hver den som rører ved noe av det han har under seg, skal være uren til om kveld. Og den som bærer det bort, skal vaske sine klær og bade seg i vann og være uren til om kveld. Dersom den som har utflod rører ved noen, uten at han først har skyllet hen i vann, da skal den han rørte ved vaske sine klær og bade seg i vann og være uren til om kveld. Et leirkar som den som har utflod rører ved, skal brytes i stykker, og hvert trekar skal skylles i vann. Når den som har utflod blir ren for sin utflod, skal han telle 7 dager fram fra den dagen han blir ren. Så skal han vaske sine klær og bade sitt legeme i rene vann, så er han ren. Den 8. dagen skal han ta 2 turtelduer eller 2 dueunger og komme fram for Herrens åsyn til inngangen til sammenkomstens telt og gi dem til presten. Og presten skal offre dem, den ene til syndoffer og den andre til brennoffer. Slik skal presten gjøre soning for ham for Herrens åsyn og rense ham for hans utflod. Når det går sæd fra en mann, da skal han bade hele sitt legeme i vann og være uren til om kveld. Hvert klesplagg og hvert skinn som det kommer sæd på skal vaskes i vann og være urent til om kveld. Når en mann har samleie med en kvinne og det går sæd fra ham, da skal de begge bade seg i vann og være urene til om kveld. Når en kvinne har utflod og det flyter blod fra hennes legeme, da skal hun være uren i 7 dager. Hver den som rører ved henne skal være uren til om kveld. Alt hun ligger på mens hun er uren skal være urent, og alt hun sitter på skal være urent. Hver den som rører ved hennes leie skal vaske sine hender og bade seg i vann og være uren til om kveld. Hver den som rører ved noe hun har sittet på skal vaske sine klær og bade seg i vann og være uren til om kveld. Dersom noen rører ved noe som ligger på hennes leie, eller på det hun sitter på, skal han være uren til om kveld. Dersom en mann ligger hos henne, og hennes urenhet kommer på ham, da skal han være uren i 7 dager. Hvert leie han ligger på skal være urent. Når en kvinne har blodflo i mange dager, uten at det er hennes månedlige urenhetstid, eller hun har utflod lenger enn vanlig i sin månedlige urenhetstid, da skal hun være uren alle de dagene hennes urenhetsutflod varer, like som i sine månedlige urenhetsdager. Hvert leie hun ligger på alle de dagene hennes utflod varer skal være urent, på samme måten som hennes leie i hennes månedlige urenhet. Og alt hun sitter på skal være urent, like som når hun har sin månedlige urenhet. Hver den som rører ved det skal være uren. Han skal vaske sine klær og bade seg i vann og være uren til om kveld. Men når hun blir ren for sin utflod, da skal hun telle 7 dager fram. Deretter skal hun være ren. Den 8. dagen skal hun ta 2 turtelduer eller 2 dueunger og komme med dem til presten, til inngangen til sammenkomstens telt. Presten skal offre den ene til syndoffer og den andre til brennoffer. Slik skal presten gjøre soning for henne for Herrens åsyn, og rense henne for hennes urenhets utflod. Dere skal skille Israels barn fra deres urenhet, for at de ikke skal dø i sin urenhet når de gjør mitt tabernakel urent, det som står midt iblant dem. Dette er loven om den som har utflod, og om den som har sæduttømming, så han blir uren ved det, og om den kvinne som har sin månedlige urenhet, og om den som har utflod, enten det er mann eller kvinne, og om en mann som ligger med en uren kvinne.